Påskemorgen slukker sorgen, også her i Rio de Janeiro. Katolsk NO var med da flere hundre Rio-borgere feiret Jesu oppstandelse nå på første påskedag. Hva er vel finere enn å feire Jesu oppstandelse med en prosesjon langs den berømte Copacabana-stranda i Rio de Janeiro? Og når deltakerne tilhører menigheten Igreja de Resurreição, oppstandelseskirken, er alt i skjønneste orden. A gente faz um evento comemorativo nas ruas do bairro, celebrando a ressurreição do nosso Senhor, a Páscoa de nosso Senhor Jesus Cristo. E assim toda a paróquia, toda a comunidade rejubilante diz: Jesus ressuscitou, aleluia, Jesus ressuscitou. Påsken er kristendommens viktigste høytid, og for menigheten i oppstandelseskirken har det vært dager med sterke følelser og åndelig fordypning. Semana Santa na paróquia aqui foi muito bonita, a quaresma toda, e as celebrações foram maravilhosas. A de ontem, então, a vigília pascal foi linda, linda mesmo. A Páscoa está sendo maravilhosa. Prosesjonen gjennom bydelen Copacabana er et uttrykk for de troendes glede over undre som skjedde for 2000 år siden. Men det er også noe mer, understreker Julian Nascimento her fra Rio. Cristo ressuscitado, quando ele deixa sua mensagem para cada de nós, ir por todo mundo e anunciar o evangelho, anunciar a todos que ele ressuscitou. E é muito importante para nós católicos sairmos das ruas para fazer exatamente esse anúncio. Mostrar ao mundo que nós somos felizes porque nós temos um Deus que morreu por cada de nós e ressuscitou. Deltakerne i påskeprosesjonen nærmer seg sin sognekirke, der det venter et eget program. Jesus Kristus está vivo! Inne i kirken her i Rio de Janeiro når påskestemningen sitt klimaks. Kristus har stått opp fra de døde, og brasilianerne kan kunsten å glede seg over livet. For katolsk NO, Arnt Stefansen, Rio de Janeiro.